ikke, hvorfor da ikke bare prøve igjen? Og så blir det suksess. Toni Kroos. Ta på en sånn her. Løfter den helt over mot Militao. Kan låte ha et ut. Hvis ikke han får gul kort nå, så kommer han aldri til å få gul. Unngå feil, unngå å komme under. Marcel Bernabeu. Foden. Ja, en glimrende avslutning der. Det skal man se. Han skal følge. Da det bedre at Jesus tar den avslutningen. Ser det så feil. Det blir spittet. Tunnel, det gikk ikke. Hvorfor da? Ikke bare prøve igjen. Og så blir det suksess. Toni Kroos. Ta på en her. Løfter den helt over mot Militao. Kan låte ha et ut. Hvis ikke han får gul på nå, så kommer han aldri til å få gul. Unngå feil, unngå å komme under. Marcel Bernardo igjen. Foden. Ja. Litt under de første touch. Da det bedre at Jesus tar den avslutningen. Ser det så feil. Tunnel, det gikk ikke. Hvorfor da? Ikke bare prøve igjen. Og så blir det suksess. Toni Kroos. Ta på en. Løfter den helt over mot Militao. Kan låte ha et ut. Hvis ikke han får gul kort nå, så kommer han aldri til å få gul. Unngå feil, unngå å komme under. Ja, Madrid beholder bra. Men se bra. Marcel Bernabeu.